Norsk fødselsomsorg har høy kvalitet og gode resultater. Vi er et av de landene med lavest nyfødtdødelighet. Brukerundersøkelser om svangerskaps-, fødsels- og barselomsorg viser god tilfredshet med tilbudet. Det er ikke riktig at fødetilbud legges ned eller svekkes. Det er ingen pågående sentralisering av fødetilbudet, men noen små fødestuer har de senere blitt lagt nedlagt på grunn av synkende fødselstall. Nasjonal helse- og sykehusplan slår fast at fordelingen av mindre fødeavdelinger og fødestuer må sikre nærhet til fødetilbud og utenom de store kvinneklinikkene. Jeg regner med at det også flertallet legger til grunn i sitt romertallsforslag 4. Det har vært mye oppmerksomhet om liggetid etter fødsel. Liggetid er blitt et halvt døgn kortere på 10 år. Flergangsfødende har kortest liggetid, og nedgangen i liggetid er større for flergangsfødende enn for førstegangsfødende. Medisinsk kunnskap og erfaring tilsier at det ikke er nødvendig med et langt sykeleie etter en normal fødsel. Det fremgår også av stortingsmeldingen, en gledelig begivenhet, som den rød-grønne regjeringen la fram i 2009. Jeg er enig i at sykehusoppholdets varighet må tilpasses kvinnens og det nyfødte barnets behov. Det er derfor et faglig spørsmål når mor og barn skal reise hjem etter fødsel. Ingen skal reise hjem før familien er i stand til å ta vare på barnet hjemme. Dette er forhold som også må vektlegges når det planlegges nye sykehus. Jeg viste dem et svar på spørsmål til skriftlig besvarelse om planleggingen av fremtidig føde-barseltilbud ved nye sykehus. I svaret fremgår det at nasjonale retningslinjer for barselomsorgen er førende for planleggingen av fremtidige føde- og barseltilbud, og at det gjøres individuelle vurderinger av tidspunkt for utskriving av sykehus. Jeg mener komiteens tilrådning på dette området er ivaretatt. Helse Bergen har gjennom mange år hatt god erfaring med barselskvinner å reise hjem 6-24 timer etter fødsel. Gjennom prosjektet Jordmor Hjem, eller Jordmor Heim som det heter, fikk barselskvinner fra Bergen flere hjembesøk fra jordmor fra kvinneklinikken de første dagene, mot at de reiste fra sykehuset mellom 6-24 timer etter en ukomplisert fødsel. I nabokommunene ble oppfølgingen ivaretatt av kommunen. Prosjektet ble godt mottatt og var populært blant de fødende. Erfaringen er lagt til grunn i planleggingen av det fremtidige barseltilbudet. Helse Bergen legger opp til at en viss andel av de fødende kan reise tidlig hjem, etter en individuell vurdering. Dette i tråd med de nasjonale retningslinjer, og forutsetter oppbygging av kommunale tilbud fra helsestasjonen. Å sende friske mødre og barn hjem kort tid etter fødsel fordrer at kommunene har klart å bygge opp en god jordmortjeneste som tar dem imot. Regjeringen er enig i at det er behov for flere jordmødre i kommunene, og derfor styrker vi jordmortilbudet. 1. januar i år gjennomførte vi lovkrav om jordmorkompetanse i kommunene, som Arbeiderpartiet fjernet når de satt i regjering. Det er bevilget over 1,1 milliarder kroner både i 2017 og 2018 til helsestasjonen og skolehelsetjenesten, der de fleste kommunejordmødrene jobber. Antall jordmorårsverk i tjenesten økte med 129 fra 2013 til 2017. Til spørsmålet om finansiering viser jeg til mitt svar på spørsmål 986 og 1072 til skriftlig besvarelse nylig. Der går det frem at det primært er kommuner med høy andel av selvstendig næringsdrivende fastleger som er best tjent med å bruke fastlegen i svangerskapsomsorgen. Slike kommuner blir det antagelig færre av. Det er mye kommunal subsidiering av legepraksis, og fastlegestatistikken viser at andelen fastlønte fastleger øker. Jeg viser til at det er Kunnskapsdepartementet som regulerer utdanningskapasiteten av kandidater innen den enkelte helseutdanningen, herunder jordmorutdanningen. Vurderingen av kapasiteten i helseutdanningen inngår i regjeringens årlige budsjettprosesser, og konklusjonene presenteres i de årlige budsjettfremleggene. President, det er få steder i verden det er så trygt å føde i Norge, og vi skal også i fremtiden ha godt fødsels- og barselomsorg, og det viktigste da, nå, er å styrke tilbudet i kommunene, og det kommer også frem av regjeringen sine prioriteringer og de prioriteringene som også har gjort i budsjettforlikene sammen med Kristelig Folkeparti. Det åpnes for replikkordskifte, og første replikant er Tuva Moflag. Moflag, vær så god. Takk, president.
Under høringen ga flere av faginstansene tilbakemelding om at tidlig hjemreise ikke er faglig begrunnet. Tvert imot mente de at flere helseforetak nå legger opp til en for kort liggetid. Særlig er de to første døgnene etter fødsel viktig for observasjon av barnet. Det har i denne debatten blitt sagt at politikere ikke skal vedta hvor lenge kvinner skal ligge på barsel, da dette er en faglig beslutning. Men kan helseministeren akseptere at helseforetakene han har ansvar for planlegger for en liggetid som fagfolkene advarer mot? Statsråd Høie. President, som jeg sa i mitt innlegg, det er helt klart at helseforetakene skal planlegge sin kapasitet med utgangspunkt i de faglige retningslinjene som er fastsatt av helsedirektoratet, men som er utarbeidet selvfølgelig i nært samarbeid med fagmiljøene. Og det er fagmiljøene som involveres i utviklingen av de faglige normerende retningslinjene i Norge. Og det synes jeg er en veldig god modell, i motsetning til at vi her i Stortinget eller jeg i departementet skulle ha lagt de faglige retningslinjer. Faglige retningslinjer er et stort arbeid som foregår med en sterk involvering av de fremste fagmiljøene, og sånt bør det også være i fremtiden. Og mitt krav til helseforetakene er at de følger de retningslinjene når de også planlegger sitt tilbud, og det oppfatter jeg også at de gjør. Oflag. Ved Helse Bergen, som er mye omtalt, så sier man at kompliserte fødsler, risikofødsler, om lag 20% vil ha 6 døgn liggetid, mens 40% av de fødende vil kreve mer oppfølging og kan forvente ca. 4 døgn på sykehus. Dette er fra svaret som jeg fikk fra helseministeren på mitt skriftlige spørsmål. Men her står det også, om lag 40% av de fødende vil være friske kvinner som har gjennomgått et normalt svangerskap, en normal fødsel og har fått et friskt barn. Her fikk jeg ikke svar på hvor mange dager eller hvor lang tid man så for seg at de skulle bli liggende. Og da er mitt spørsmål til helseministeren, blir det et reelt valg for kvinnen hvis kapasiteten på sykehuset er bygget for liten i utgangspunktet? Statsråd Høie. President, kapasiteten på sykehusene må tilpasse seg det som er det forventet behovet når det gjelder fødsler fremover og de faglige retningslinjene. Så er det sånn at når en kvinne skal reise hjem etter fødsel, litt en vanlig, normal fødsel, der en gjerne også flere har født barn før og har tryggheten gjennom det, det er som sagt også i tråd med retningslinjene et spørsmål som skal avgjøres i en dialog mellom kvinnen og fagfolkene på sykehusene, men der en også skal vektlegge hvilke tilbud som er i de kommunene. Jeg var i mitt innlegg inne på hvilken tenkning som ligger bak planleggingen i Bergen omkring samarbeid med kommunene og den modellen som de ønsker å bruke for denne type fødende kvinner. Oflag. Helseministeren er inne på at det er faglige retningslinjer som skal ligge til grunn, men jeg følte ikke at jeg fikk helt svar på hva han mener om at fagfolkene som deltok på høringen da sier at dette ikke er faglig begrunnet. Det er snakk om jordmorforeningen, legeforeningen og så videre. Støtter de da ikke disse faglige retningslinjene? Statsråd Høie. President, jeg opplever at de støtter de faglige retningslinjene. De er jo utarbeidet nettopp i samarbeid med de. Jeg har også hatt møte med de, og jeg har også vært veldig klar på det at hvis de mener at de faglige retningslinjene som gjelder i dag er feil eller blir oppdatert på enkelte områder, så er det veldig naturlig og viktig at de tar det opp med helsedirektoratet som har ansvar for utviklingen av de faglige retningslinjene. Men så er det jo sånn, og det tror jeg representanten er velkjent med, at på det enkelte sykehus så er det heldigvis alltid en levende faglig debatt om hva som er riktig, hva som er riktig dimensionering. Det er en debatt som jeg er glad for at det er, som jeg ønsker velkommen, som er også en forutsetning for at vi kontinuerlig utvikler tjenesten vår, så at oppleste faglige sannheter blir utfordret. Så derfor betyr ikke det at fordi man har faglige retningslinjer, ikke skal ha en faglig debatt. Men den faglige debatten bør være faglig og ikke politisk. Neste replikant er Kjersti Toppe. Takk, jeg vil starte der forrige replikant slapp. Ingen er jo uenig i de faglige retningslinjene. Jeg oppfatter hele et samlet fagmiljø. Jeg synes de er veldig gode og har fått stor oppslutning ute i tjenestene. Kritikken går jo på at det blir umulig for fagpersonene å følge dem opp.
på grunn av situasjonen som er ute på sykehusene nå. Blant annet at liggetiden blir stadig kortere, og spesielt har det jo ført til kritikk når en bygger bygg som også legger opp til at gjennomsnittet liggetid må ned. Uten at kommunene vet om det på forhånd. Det samarbeidet som ble vist til i Bergen, det var et veldig bra samarbeid så lenge det var finansiert av helseforetakene. Det er ikke det som blir lagt opp til nå. Så spørsmålet mitt er det slik at helseministeren mener at fagmiljøet, leger, helsesøster og barneleger, at de også driver med skremselspropaganda, slik helseministeren beskylder oss for å gjøre? Statsråd Høie. President, jeg mener absolutt ikke at en driver med skremselspropaganda når en har en god faglig diskusjon om hva som er både riktig dimensjonering og hvordan tilbudet skal være. Det som jeg har reagert på er noen av de bildene som er blitt brukt. For eksempel der en sammenligner tilbud til fødende kvinner i Norge med hvordan kyr blir behandlet. Det mener jeg er en type billedbruk som det ikke er samsvar mellom billedbruken og det som faktisk er situasjonen i Norge. Og det bidrar heller ikke til noen god faglig eller politisk diskusjon. Så er det sånn, president, at sykehusene våre kan jo ikke planlegge ut fra en idé om at de ikke er i stand til å samarbeide med kommunene. Og det er jo sånn for Helse Bergen at de omkringliggende kommunene med Bergen, der har en ordning der jordmødrene er ansatt i kommunen. Så er det en uenighet med Bergen kommune om dette, men selvfølgelig så håper jeg også at de også kan bli enige om en god løsning og med styrke jordmortjenesten i kommunen og gjennom statlige tilskudd. Toppe. Takk, president. Jeg tror kanskje at helseministeren bør ta seg en tur til Bergen og snakke med de omkringliggende kommuner. Jeg får jevnlige meldinger fra kommuneleger som forteller en litt annen historie enn det som statsråden her uttaler. Og det synes jeg han kan ta med seg. For det er et problem med at kommunene de har for få jordmødre, og de merker veldig godt det som de blir pålagt nå, enda kortere liggetid, og at kommunene må ta et ansvar for tidlig, altså at en er spedbarn, og en er bare 2 døgn eller 6 timer gamle. Ifølge Jordmorforeningen så mangler mellom 600 og 700 årsverk bare for å oppfylle dagens retningslinje. Og det vil ta mange 10 år hvis en skal komme opp etter her med den takten som har vært. Hva vil statsråden gjøre for å sørge for 700 nye årsverk i kommunene innen kort tid? President, for det første er jeg helt enig med representanten at det er behov for flere jordmødre i kommunen. Det er jo derfor jeg fra 1. januar har reversert det som Senterpartiet gjorde når de var i regjering, nemlig fjernet kravet om at det skulle være jordmødre i kommunen. Så det kravet nå er innført igjen og gjelder fra 1. januar i år. Det andre er at vi som regjering, men ikke minst også i de budsjettavtalen som er inngått med Kristelig Folkeparti og tidligere også med Venstre, har sørget for en styrking av det statlige tilskuddet for å bygge ut jordmortjenesten i kommunen. Og det betyr at det frem til 2017 ble over 120 flere årsverk fra 2014 med når det gjelder jordmødre. Jeg er sikker på at den utviklingen vil vi se forsterke seg gjennom 2018, fordi også i 2018 så fikk Kristelig Folkeparti inn i budsjettforliket øremerket penger til jordmorstillinger i kommunen i tillegg til de som regjeringen allerede hadde foreslått. Så jeg er helt enig i at vi må styrke tilbudet i kommunen, og det har vi gjort både gjennom å bruke loven, endre på det som Senterpartiet gjorde i regjering, men også styrke det gjennom bevilgninger.